Gratulerer med dagen her, Magnus. Tusen takk. Hvor mange ganger har du arrangert ridderdagen her på Storedal? Det tredje året. Første gang var det 2013, så det tredje året. Kan du fortelle historien om gården din og far din? Ja, altså, den gården her, den ble jo kjøpt i 1887. Min far overtok den i 1957 av min bestefar, og jeg overtok den da i 1994, når pappa døde 31. oktober. Så det jo en historie her, gjennom fem generasjoner. Det ikke bare historie her, det historie på Beitostølen også. Ja, ja da har du ridderende. Beitostølen helsesportsenter. Ridderende startet i 63, og blitt det det i dag, ganske stort. Og Beitostølen helsesportsenter, som ble åpning i 1970, vet jo alle hvordan det har blitt. Og det tiåret der, mellom 60 og 70, det må være noe av det mest kreative han hadde noen gang. Han spilte jo sammen med Gunnar Engedal den gangen. Det nærmer seg slutten da i 65-66, sånn nøyaktig årstall vet jeg ikke. Men de hadde jo over 5000 konserter gjennom to tiår. Og så det tiåret der, det tror jeg var veldig hektisk og vanvittig kreativt. For dette anlegget som bak oss, det ble også åpnet i 1970 av daværende kronprins Harald. Så det tre enheter i den epoken på 10 år. Ja, det anlegget bak oss, kan du fortelle om det? Det anlegget bak oss, det litt egentlig veldig spesielt, fordi det anlegget formet som en blomst, eller blad, med rom. Midtrabatten stilken. Og det 240 forskjellige planter der oppe. Den skulpturen som der, den 19,5 meter høy. Den styrt av lyset. Det vil si at når det sånn vær som i dag, fint vær, så det klanger, lyse klanger. Her regn, her mørke, så det mørke toner, basser. Men som Arne Nordheim lagde musikken til den, så det en mat i den, men det styres av lyset med forsterkere. Og så har du også en fin som en scene som bygd litt tilbake til 1100-tallet, for dette et sted som vil lage monument til kong Magnus den blinde. Det hele den ideen vi har, egentlig. Og det også laget et hørespill med da en del kjente den gangen som om hans liv. Så det veldig spesielt anlegg. Ridderdagene her på Storedalen nå i 2015, hva kan man si om de? Det veldig bra. Helt enestående. Det veldig spesielt at vi har hatt det vanvittig fine vær nå i 2-3 dager. Deltakere øker for hvert år. Mange frivillige, alle blir med år etter år. Og støttespillere med, sponsorer med. Så dette jo et eventyr, og jeg vet pappa det med oss, fordi det må være det når vi får et så godt arrangement året og også tredje året som nå. Og dette håper jeg og tror at det vil vare mange, mange år til. Det håper vi også, ønsker deg all lykke fremover, og gratulerer enda en gang med dagen. Tusen takk.